Hi, Oliver. Hi, Ina. So what we show or demonstrate today on you is like electrical measurements on skin. So that's why we first place some electrodes on your fingertip and the forehead. So, are you ready? Yes. Så her? Okay. Yes. So what we are measuring is like the sweat gland filling, basically, in your sweat glands. So if the filling is going high, then we also see an increase in the conductance. So we apply a voltage, measure the current, and we can calculate the conductance. And this sweat gland filling itself, it can be changed by emotions, because you have somehow emotional sweating in your hands, for example. So if you take a deep breath, or if you're surprised, or maybe you're anxious, you can feel it when you have exams, maybe. Then you become sweaty in the hands, and this is also what we can measure here. Okay, now Ina, you can take a really deep breath and we can see what happens to your sweat level. Very nice. So we see an increase here. Okay, Ina, now that is our second experiment. And now we apply a voltage that's high enough to change the sweat level in your glands, just by the field. So, and if we then plot the voltage versus the measured current, we obtain those hysteresis loops that tell us that skin is a memristor, a memory resistor, implying that skin has a memory. So it provides new kind of information that were not possible before, and it might be useful in diagnostics, but this we have to find out later on. Hei, Ole Martin! Hallo! Hva er dette her for noe? Det her er Kypsal. Det er den en av de første somrene som UiO sendte ut for å måle på plasmatettheten i ionosfæren. Problemet her er at den kun måler plasmatettheten langs banen til satelliten. Og det er litt dumt hvis man skal måle den romlige oppløsningen. Så da sender vi ut de her, som da blir da skutt ut fra siden av raketten, når den oppe i ionosfæren, for å måle da romlig tetthet. Og min oppgave på det er da å ta så finne ut hvor langt unna de er fra raketten, med en da selvfølgelig usikkerhet til alt som går. Ole, kan du mye om atmosfæren? Nei, det er ikke mitt fagområde. Det jeg skal gjøre er å ta så prøve å måle avstander i atmosfæren med disse tre prototypene her, som etter hvert skal bli den datteren som er foran her. Det de her gjør er at altså, det ene kortet sender ut et radiosignal når den blinker, og så ser den andre mottar det. Litt etterpå, akkurat, så sier den at den har fått svar, og så sender den et ping tilbake igjen. Hva er poenget med dette her? Poenget er å ta så bedre GPS-signalene over polområdene. Vi har ta så legge til den feilen som vi kan måle med å sjekke tettheten i ionosfæren. Og dermed kunne kanskje klare å fly over polen, som man ikke kan gjøre nå. Hva er det som kan skje når vi bestråler elektronikk? Når vi bestråler elektronikk, så er det sånn at i elektronikken så er det digitale minner, som SRAM og flip-flopper og sånn. Og så de kan ha blitt flyttet, det vil si at den data man har lagret der, den starter å endre. For eksempel det er data 0 som man har lagret der, og så gjennom strålene så klarer den å endre til 1, eller motsatt fra 1 til 0. Det vi ser her, det er en undervannsbåt som skal frakte ekkolodd. Det er en oppgave i forbindelse med miljøovervåking. På gruppa vår så jobber vi mot undervannsteknologi som kan brukes både i ferskvann og i sjø.
Og for Norge som en sjøfartsnasjon, så gir det veldig mange jobbmuligheter I fremtiden. Hei Line, hvorfor studerer du på Eldat? Jo, jeg synes Eldat veldig greit, fordi at I motsetning til andre fysikkstudier så det kanskje litt mer anvendbart når det gjelder fag og sånne ting, så jeg synes det veldig greit. Og det et veldig lite studie, så det blir liksom kjent alle, og alle veldig godt knyttet på tvers av kullene og alt sånt der. Så har dere det gøy her, eller? Vi har det veldig gøy.